Hei, hei. Jeg er en frosk, ja. Quack, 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 quack. Hva er det du driver med, din lille froskeunge? Jeg vil ha mat. Åh, vil du ha babymat? Nei, æsj, ikke babymat. Æsj, pia meg, det var den verste behandlingen jeg har hatt. Nei, men du sa jo at du ville ha mat. Ja, men ikke babymat. At det er sånn der, at det er sånn der suppe opp i ansiktet. Æsj, jeg er full av suppe, må du. Og vaske meg, da. Du liker en sånn vaske... Vasketaske, la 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 la. Se på meg, ja. Jeg er en sånn liten... Jeg er en sånn liten suppefjoms, ja. Det er det jeg er. En hest, ja. Åh, da skal vi danse på illebønnasen. Hva var det der for noe? Her kommer jeg. Jeg vil leke, mamma. Jeg er ikke mammaen din. Jeg er en liten bjørn, jeg. Dette er sånn der... At jeg er sånn der bjørnefisk oppe i ansiktet. Åh, det var godt. La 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 la. At jeg er sånn der... At jeg er klor oppe i øya. Åh, det svir! Det svir! Fy av meg! La la la. Au! Nå er det 17. mai. 17. Det er ikke 17. mai nå. Hold kjempe bare av din 17. mai-film. Hva var det du sa for noe? At jeg kverker deg, din. Du har full, du sa full. Hæ? Se på rumpa di, ja. Du er så rar. La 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 la. Jeg tar deg boksershorten. Å nei, jeg er naken. Du ser alle meg naken. Nei, du skal ikke så vise naken frem på ned. Nei, men fyller nå. Den ødelegger. Her kommer jeg. Jeg er en froske. Quack, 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 quack. Nei, du er frosken nå igjen. Her kommer tigeren. Her kommer jeg bite deg. Ah! Fy av meg. La, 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 la. Jeg er sånn, det bumper jeg. Jeg er sånn, hva er det du driver med? Jeg tar telefonen din. Hei! Kom tilbake med telefonen, den er min. Jeg er en papegøye fra Amerika, fra lenge, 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 lenge siden. La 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 la. La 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 la. Da kommer jeg og viser frem rumpa mi. Og jeg promper, og jeg danser, og jeg sitter og... Og så setter jeg deg inn i bur, så låser jeg buret. Øy! Slipp meg ut! Jeg skrønte han inn i buret. Du skal skamme deg. Nei! Filleren. Jeg er Super Mario. Vær så god. Her er du løs. Åh, tusen takk, din helt. Nei, du skal sitte i buret. Nei, ikke ødelig. Nei, nei. Nå går du og feirer opp rotet ditt. Nei, hva har jeg gjort? Du skal sitte inn i buret igjen. Nei. Sånn. Jeg er lost. Filleren nå. Ødelig moro. Det er dårlig gjort, jeg. Tulling. Jeg er svampebob, jeg. Jeg bruker smukk. Ja, da tar jeg og drar i smukken din. Åh, endelig kan jeg prate. Har du lyst på vin? Ja. Sånn. La, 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 la. Da er jeg...
at jeg biter deg i munnen. Aaaaaah! Du er smukt der også. At jeg hammer på foten din. Aaaaaah! Det gjør vondt. Du går siden til at legen. Vet du om jeg bryr meg? For legen, han er dum, mann. Eller hun er så dum, hun. Hun er skikkelig, skikkelig dum. Hun er verdens feigeste, verdens dårligste lege, som jeg noen gang har... Hva er det du gjør? Sier du sånne ting om meg? Da skal du bli med her. Da skal du til legen. Nei! Alla, her kommer jeg. Jeg er en delfin, jeg. Jeg er like fin som fra før, jeg. Rokke. Har du noe sprit? Jeg kommer fra fest, jeg. Noe sprit? Ja, vær så god. Takk. Se på hva jeg gjør, logger og behaler, jeg. Jeg er glad, jeg. Jeg er så glad i deg. Jeg bryr meg ikke, jeg. Jeg smelter etter deg. Da drar jeg av vonden. Jeg gir penger, tjukke, svære, og spiser... Nei, du skal ikke ha penger nå. Det er ikke friminutt. Hæ? Fyller nå. Lurer meg også. Jeg lurer deg ikke. Det er ikke friminutt nå. Her da? Skal vi drikke bro-bro-brille? Bro-bro-brille, klokka ringer 11, keiseren står på sitt høyeste slott, ser ut over land, ser ut over strand. Fare, krigsmann, døden skal du lide, den som kommer aller sist skal i det sorte gryte. Ok, nå er det barn-TV, endelig. Åh, barn-TV, det er noe jeg elsker, da. Jeg vil presentere nyheter. Æsj, jeg hater nyheter. Det har jeg sagt 100 ganger. Jeg blåser vind på deg. Svir opp i øya. Der slapp han en av de nyhetene. De er fæle. De er det verste jeg vet om. Fy av meg, jeg hater nyheter. Det er noe av det verste jeg vet. Det er noe dritt. Kose med deg. Sett deg ned. Nå er det barn-TV. Det er for godteri. Tusen takk. Æsj, lakris. Jeg hater lakris. Du kan få en Quick Lunch i stedet. Jeg hater Quick Lunch. Da kan du kanskje få en sånn min. Det er gode. Takk. Nei, men noe godteri? Ja, du kan ta Quick Lunchen. Quick Lunch? Nam-nam! Ja, sånn er det, så. Jeg er hattesiller, ja. Nei, nå kommer du jo å avbryte TV-en. Barn-TV? Jo, unnskyld meg, jeg prøver å... skal vi se på barn-TV sammen? Ok, det.